Hallo! Vi her i Rendalen og skal kjøre i gang Autotrack Turn Automation på en John Deere traktor med slåmaskin foran og bak. Turn Automation, det vil si at vi kjører rette spor langs med jordet. Når vi kommer til vendeteien, så går traktoren ut av sporet sitt, svinger selv på vendeteien, løfter redskaper, snur og legger seg innatt i neste valgte linje. For å kjøre Autotrack Turn Automation, så trenger du en 6R, 7R eller 8R John Deere traktor som er Autotrack ready. Du trenger en generasjon 4 command center med 10 toms display og ultimate aktivering. Selvsagt må du ha en antenne på taket også. Oppsett av Autotrack Turn Automation er veldig enkelt. Vi går på programmer, Autotrack svingautomatisering. Først må vi skru hovedbryteren på. Og vi må velge maks hastighet ute på vendetei, maks hastighet inne i åker, og vi må lage en enkel sekvens. Det kan være for eksempel å løfte redskapen eller senke redskapen. For å definere de sekvenser som skal skje når du kommer inn i vendetei og ut av vendetei, trykker vi bare helt enkelt på Enter her. Det er sekvensen for inn i vendetei. Lager en ny en, legger til et trinn. Så kan vi velge hvilken funksjon vi vil ha når maskinen beveger seg inn mot vendetei. Når Autotrack Turn Automation er ferdig oppsatt, så vil traktoren selv gjøre alle operasjoner på vendetei og på jordet, så du selv som sjåfør kan kun lene deg tilbake og nyte kaffen.